God kveld, velkommen til nok en sending med Tabloid. Jeg sitter her med to oppslag fra Dagbladet. Og vi spør da om disse representerer et befriende og positivt åpenhet i forhold til sex, kropp og samliv, eller er vi blitt fullstendig sexfikserte i Norge? Og dette er en annen framside fra den samme avisa. Sexgründer Caroline Andersen, 24 år gammel, fikk veldig mange oppslag i sommer da hun ble legget inn til en musikkfestival som trekker plaster med et strippeshow. Og det kastet jo da Dagbladet seg over. Caroline Andersen, velkommen til Tabloid. Takk. På den Storåsfestivalen som du ble legget inn til, hva gjorde du der? Det begynte som et burleskshow, a la det jeg hadde på Slottsfjell. Men forskjellen var jo det at jeg på Storås ble helt naken. Og utover da denne nakne kroppen så sprutet jeg champagne. Og for meg så er det en ganske symbolsk gest. Men det er jo ikke noe tvil om at både medie og tabloidene ønsker jo alltid å lage karikaturer av spesielt såpass sterke ting som sex, da. For det er jo ikke noe tvil om at det er noe av det som sitter sterkest i mennesket. Altså, det er jo en utrolig kraftig, mektig kraft i menneskerasen generelt. Men du blir naken, men hva gjør du på denne scenen da? Jeg var som sagt naken på slutten, og gikk rundt og danset og smilte og sprutet. Jeg spiste kake. Og jeg spiste kanskje en halv flaske sjokoladesaus og sprutet champagne utover kroppen min. Og for meg så var det en sanselig ekstravaganse og en ganske symbolsk ting å gjøre. Arne Støre, dette høres veldig uskyldig ut. Jo, men jeg må jo fnise når Andersen her framstiller et helt alminnelig strippershow som om det skulle være sex. Det er jo ikke sånn sex vanligvis foregår ute i det norske hjem. Og det er jo det som er bekymringsfullt med samfunnet i dag. Altså det er ikke så mye sexfikseringa som rett og slett pornofiseringa av sexlivet som vi i Ottar reagerer på. Og der er jo media og råde til å sette likhetstegn mellom sex og porno, sex og prostitusjon, sex og overgrep. Og det er jo det vi vil til livs. Hva kaller du det du driver på med da? Og det kommer an på hvilke deler av det jeg driver på med du sikter til. For jeg driver både med porno og med striptease og med mer kunstnerisk anlagt underholdning, om man kan kalle det det. Så du får kalle det hva du vil. Altså, jeg kaller det sexforkjempelse og kroppsforherligelse. Du lever av dette. Ja. Det er yrket ditt. Ja. Du kaller deg sexgründer. Hva er det? Det er rett og slett bare en fellesbetegnelse, fordi jeg driver med så mye både som sexspaltist og som stripper og som pornograf. Heldigvis ble jo sexen funnet opp litt grann før du kom til verden. Ja, ja. Men det meste av det jeg gjør er preget av seksualitet, da, for det er et tema som opptar meg. Og jeg mener jo også at som kvinne og som seksuelt vesen, så bør man ha rett til å gjøre å ha den type sex som om man liker å da ha sex på film, eller om man ikke liker å ha sex på film, så er det ikke ett svar som er riktig for alle. Og så lenge man ikke skader noen, så bør man få lov til å gjøre det man vil. Nei, for det er jo det som blir problemet når du begynner å promotere pornoindustrien ute i det offentlige rom, og på musikkfestivaler og i mediespaltene. Så er det jo en legitimering av en industri som tråkker på kvinner verden over, som misbruker kvinner, og som det står mange triste kvinneskjebner i skyggen av. Og du er jo rett og slett med på å legitimere vold og overgrep for kvinner. Er du ikke bekymret for det? Jeg har aldri legitimert hverken vold eller overgrep, og jeg har heller aldri selv hverken blitt tråkket på, eller undertrykt, eller blitt forsøkt overgrep på. Og det er klart at det finnes deler av denne bransjen som ikke er like mye å rope hurra for, akkurat som alle andre bransjer, og de delene er selvfølgelig også jeg sterkt imot. Men de fleste andre bransjer kan jo ikke skilte med en bakside som handler om analrevninger, om så ødelagte selvbilder, om skader på kropp og genitalier i den grad som pornoindustrien gjør. Det er jo rett og slett ikke en helt vanlig bransje vi snakker om her. Unnskyld meg. Jeg har lyst til å si det at det er egentlig, sex er for viktig og for kraftig og for grunnleggende i samfunnet og i livene våre til å overlate det til pornografien. Det er helt åpenbart.
Så det er veldig mange som har en jobb å gjøre her, og media ikke minst. Og det som er problematisk, tror jeg, det er at seksualitet og sexdekningen til media er så bråkete, og så umoden, så pubertal, og så på mange måter pinlig. Så hvis dekningen, altså Dagblad, VG, Aftenposten, for den del, det jo ikke sånn at den ene er så veldig mye bedre enn den andre. Dagblad, VG er umodne på den måten at de bråker og herjer, mens Aftenposten er umoden på den måten at vi later som ingenting. Vi er så voksne, så vi har et helt avklart forhold som redaksjon til vår egen seksualitet. Så vi later jo som ingenting. Og det er akkurat like umoden som å bråke om det. Så media har en stor rolle i å ta seksualiteten på alvor og forsøke å komme forbi knisestadiet. Mm. Vi har etikkredaktøren i Dagbladet. Jeg har lyst til å spørre deg, etikkredaktør. Du stiller deg til en debatt om sexfokuset i media. Hva tenker en etikkredaktør om det? Jeg stiller de samme etiske krav til sexsaker i avisen som vi gjør til andre saker. Men jeg har ikke noe problem med å... Altså, jeg kan ha problemer med mange saker i både Dagbladet og andre aviser, men jeg har ikke noe problem med å forsvare at Dagbladet skriver om sex, for det har Dagbladet gjort alltid. Og Dagbladet har tatt sexdebatter alltid. Og når du holder opp tre tilfeldig valgte av de siste 75 Dagbladet-avisene, så skulle du nesten tro at vi bare skriver om sex. Det gjør vi ikke, men det er viktig. Det er relasjonsstoff. La oss ta disse to her da. Det er faktisk da 14. juli og 11. juli. Det er tre dager imellom disse oppslagene her. Og det er ikke så rart. Over en måned siden de sto. Ja, i juli. Ja. Og det er ikke så rart da om man, når man leser Dagbladet i løpet av ferien, så får man et inntrykk av at i Dagbladet er man ekstremt opptatt av det. Selv jeg sånn sier det veldig godt. Nei, altså, vi er først og fremst på jakt etter gode saker, ikke på jakt etter gode sex-saker. Ja, dette er dagens beste sak, der du da faktisk har Sputnik som slår et slag for Viagra. Ja, det er det beste Dagbladet klarer den dagen. Det er faktisk en nyhetssak, og i tilfelle. Det viser seg at i denne sommeren så har salget av Viagra og andre potenspiller tatt helt av, så det er en nyhetsvinkling med den saken. Det samme gjelder den andre, det er en undersøkelse som er viktig. Det er viktig relasjonsstoff, det er folk opptatt av. Om de selger eller ikke, det er selvfølgelig viktig å selge aviser. Men jeg synes det er seriøs nyhetsjournalistikk som ligger bak det, og det er derfor jeg synes det er litt sånn, når Aspås her sitter og sier at det er så bråket og sånn, det er akkurat det samme uttrykket som disse avisene har på all mulig journalistikk. Og jeg reagerer litt på at det nå blir fremstilt som at avisene bare er fiksert på sex, og at de har mer sex enn noensinne, og at Dagbladet er en versting. Jeg synes for det første ikke det er noen verstingstempel å ha, og så kunne skrive om sex. Og så blir det blandet alt mulig hver gang det ordet går igjen. Så er det liksom en sånn pubertal sexsak. Det er mange ganger det handler om helt andre ting, og helt alvorlige ting. Det er ikke sånn at... Det er veldig bra at Dagbladet skriver om sex og seksualitet. Og det er... Det beste ville vært hvis dere hadde klart å skrive om det og knyttet det til politikk, for eksempel. Så viktig som seksualitet er, altså den seksuelle driften er innenfor politikken, så viktig som den er innenfor samfunnslivet generelt, så viktig som den er innenfor finans, økonomi, og forsøke å få dette her til å være intelligent. Og derfor skriver Dagbladet om sex både i tilknytning til politikk, i tilknytning til helsestoff, i tilknytning til kriminalitetsstoff, og i tilknytning til vanlig, normalt feature- og relasjonsstoff. Så jeg har ingenting å beklage om det. Jeg har ikke sett så mye om sex og politikk. Hva tenker du på da? Jo, det handler jo om... Sexskandaler i politikk. Nei, det er ikke det handler om. Sex og politikk, det er klart at det handler om det også, og relasjoner i politikken, det er noe Dagbladet er opptatt av, og innenfor finans og næringsliv. Kan jeg komme med bare et eksempel på god dekning? For eksempel NRK som har tatt seksualitet på alvor, ungdomsseksualitet, og har kjørt Juntafil for eksempel i 10 år. Det er veldig god, det er intelligent seksualdekning. En annen type intelligent skriving om sex er jo boken som heter Kukbruk, som kom fra Sverige i 2005, som er skrevet av en ung gutt, og som tar seksualitet, altså som er en intelligent skrevet bok for unge mennesker. Har du lest disse sakene her? Har du gått inn i det, eller bare synes du at fagbruken på første side er litt, at du misliker den? At du rett og slett sånn estetisk forstyrrer formiddagen din? Nei, nei, på absolutt ikke. Det er jo ikke sånn at, altså, sex er spennende, og som Caroline Andersen sier, det er så sterkt og så viktig, men det er det å lage det til en sånn bråkete, litt pubertal
sak. Det begynner å trette hvertfall meg, og jeg tror mange med meg. La meg spørre Caroline Andersen, så er det oppslaget der som du da får en hel side, eller første side i Dagbladet med dobbeltside inni. Hva betyr det for deg? Jeg fikk helt sjokk når jeg så det, for jeg hadde ikke møtt Dagbladet engang dagen før. Så jeg ble veldig sjokkert. Hadde ikke du møtt Dagbladet når de skrev dette? Jeg hadde snakket med dem på telefonen i 10 minutter. I 10 minutter? Ja. Men når det er sagt, så er jeg veldig glad for at Dagbladet ville omtale alt sammen. For jeg synes det er veldig viktig at vi fikk denne sexdebatten i gang. Kjempeviktig. Men som journalist så kan jeg ikke helt skjønne hvordan man kan snakke med et menneske i 10 minutter og lage et hovedoppsang. Ja, nå er vi jo inne på en annen debatt. Det er jo fullt mulig det, og jeg forstår at du har ikke noen innvendinger mot det som stod der, eller at du er feilsitert eller noe sånt, men du var litt overrasket over omfanget saken fikk. Det var det jo. Men dette var jo en debatt som allerede hadde gått i norske medier, og som hun har tatt, og som er naturlig for Dagbladet å ta, og litt den debatten som du også stød ro opp i begynnelsen av denne sendingen. Altså, jeg sitter og hører her. Denne diskusjonen dreier seg om en kommersialisering av sex. Det er helt klart. Sex er interessant, det selger. Alle syns det er spennende. Veldig mange biter på agnet i forhold til den type forsider. Det som skjer er at kanskje mange blir skuffet, fordi det inni ikke alltid tilsvarer forsidene. Og det er det som bekymrer meg. Jeg har drevet i det seksualområdet nå i 20 år, også en del i forhold til media, og jeg synes vel at det har blitt en forflatning, og at det blir mer og mer sånn salgsaspekter ved sex. Og for å ta det oppslaget med deg da, i visen, så jeg har ikke fulgt mye med på det, men altså, det er jo også en konkurranse blant disse ulike musikkfestivalene, sånn som jeg skjønner det. Og det har jo vært sex der før, både for og imot regnskoger, men likevel... Da kom jo salgsaspektet inn der også. Det er for å selge billetter til en musikkfestival? Jeg vet ikke hvorfor, men jeg tenker jo det, ja, i mitt hode.